Formålet med menneskelivet. Hva er meningen med livet? Kanskje har du, som mange andre, spurt deg selv, hva er egentlig meningen med livet? Dette er et av de store, eksistensielle spørsmålene vi mennesker har grublet over i alle tider. Filosofer, forfattere og tenkere har gitt ulike svar, noen mener det handler om å søke lykke eller kjærlighet, mens andre vil at vi selv skaper mening gjennom våre handlinger. Viktor Frankl, psykiateren som overlevde holocaust, oppsummerte det slik: livet blir aldri uutholdelig av omstendigheter, men bare av mangel på mening og hensikt. Han viste at det er meningen med livet som gir oss krefter til å holde ut selv i svært tøffe situasjoner. Å finne denne meningen kan virke vanskelig, men her ligger nøkkelen. I stedet for å lete etter en universell mening, kan vi skape mening ved å sette oss klare mål og ta steg mot dem. Betydningen av mål og retning. Et tydelig mål gir livet retning. Som Friedrich Nietzsche en gang sa, den som har et hvorfor å leve, kan tåle nesten hva som helst. Når vi vet hvorfor vi gjør det vi gjør, styrker det motet og utholdenheten vår. Selv det mest motiverende motiv mangler effekt uten en klar retning, som John F. Kennedy påpekte. Anstrengelser og mot er ikke nok uten mål og retning. Hvorfor er da mål så viktig? La oss se på noen sentrale fordeler ved å ha klare mål. Motivasjon. Mål gir oss en grunn til å stå opp om morgenen. De fyller dagene våre med retning og mening. Fokus. Med et konkret mål vet vi hva vi skal rette innsatsen mot. Vi unngår å kaste bort tid på ting som ikke bygger oss opp. Fremgang. Når vi når delmål underveis, får vi mestringsfølelse. Dette bekrefter at vi er på rett vei og gir energi til å fortsette. Vedvarende driv og arbeidet mot noe større enn oss selv gir en dyp tilfredsstillelse. Mange filosofer har pekt på at ekte lykke kommer av å vie seg til et verdig formål. I praksis betyr dette at et mål fungerer som en ledestjerne i livet. Uten mål kan vi fort føle oss fortapt, som Michel de Montaigne advarte. Den sjel som ikke har noe fast mål i livet, er fortapt. Å være overalt er å være ingensteds. Med andre ord, har du ingenting konkret å styre mot, kan hverdagens krav virke meningsløse. Derfor er det å finne sin retning, sitt hvorfor, så utrolig viktig. Læring av norsk. Et eksempel på meningsfulle mål. La oss ta et helt konkret eksempel på hvordan et mål kan gi mening til livet, og lære seg norsk. Tenk deg at du bestemmer deg for å kunne snakke og forstå norsk flytende. Dette kan være en stor utfordring som krever både tid og innsats, men la oss se på hva prosessen kan gi deg. Du setter deg delmål, for eksempel å lære 5 til 10 nye ord hver dag. Du bruker tid på å lese en enkel artikkel eller se en kort video på norsk. Du øver deg på å snakke med en venn, en lærer eller til og med deg selv. Hver gang du mestrer en setning eller forstår en samtale, opplever du mestring. Disse små stegene hver dag bygger opp under et større mål. Det å følge en slik plan skaper motivasjon. Du får en klar retning for læringen din. Du vil begynne å merke at hjernen aktiveres på nye måter, du løser språkpuslespill, forbedrer hukommelsen og utvikler selvtillit for hver nye ferdighet. La oss trekke pusten. Læringsreisen kan sammenlignes med livet for øvrig, begge krever tålmodighet og konsekvent innsats. Når du først begynner å forstå en norsk setning eller nikke med i en samtale, kjenner du et lite glimt av glede og stolthet. Denne mestringsfølelsen blir en følelse av mening. Hvert skritt fremover, om det er stort eller lite, gjør at livet føles mer oppfylt.
Eksempel på tiltak når du lærer norsk. Daglig praksis. Lær noen nye ord, les en kort tekst eller hør på norsk radio i 15 minutter. Variasjon. Bruk både lytting, lesing, skriving og tale. Utfordre deg selv med noe spennende hver uke. Feiring. Gi deg selv en liten belønning når du når et delmål. Kanskje en god kopp kaffe eller en pause til en norsk sang. Gjennom denne prosessen ser du tydelig fremgang. Dette gir en praktisk mening til målet ditt. Innsatsen din omdannes til ferdigheter og kunnskap. Å lære norsk handler ikke bare om språk i seg selv, det handler om å bevise at du kan nå det du bestemmer deg for. Det er en påminnelse om at du har kontroll over livet ditt når du gir det et fokus. Oppsummering og avsluttende budskap. Vi har sett at spørsmålet om meningen med livet ofte leder oss til viktigheten av mål og retning. Mål setter en kurs for livet, gir oss kraft til å takle motgang og fyller dagene med mening. Som Pablo Picasso påpekte, meningen med livet er å finne gaven din. Hensikten med livet er å gi den bort. Dette minner oss på at vi er gode på vår gave får størst betydning når den deles med andre. Det betyr at mens du streber mot dine egne mål, kan du samtidig bidra til noe større enn deg selv. Kanskje finner du en måte å bruke det du lærer, for eksempel norsk, til å hjelpe andre, bygge fellesskap eller skape noe vakkert. På denne måten skaper du en positiv sirkel av mening. Dine mål blir til gavene du gir tilbake til verden. Nøkkelideer å ta med seg setter deg tydelige mål, både kortsiktige og langsiktige, for å gi livet retning. Del opp målene i konkrete steg og merk fremgangen underveis. Hver lærdom er et bevis på at du beveger deg fremover. Se på utfordringer som muligheter til å vokse. Når du mestrer noe du trodde var vanskelig, vokser både selvtillit og mening. Husk at ekte tilfredshet ofte kommer når du bruker dine evner til noe du tror på. La din gave blomstre gjennom målene du setter. Til slutt, gi mening til hver dag. Ha modet til å drømme stort, men sett delmål som gjør drømmen håndgripelig. Når du tar ansvar for egne mål og jobber målrettet mot dem, vil du oppleve at livet fylles av retning, glød og mening. Lykke til på veien videre, og husk, du skaper selv meningen med ditt liv ved å ha mål å strekke deg etter. Takk for at du fulgte med. Lykke til med dine mål og meningen du vil skape i livet ditt.